Karin og ektemannen, de takker motvillig ja til å låne en luksuriøs hytte i skjærgården. Og det som kunne blitt et fint avbrekk fra hverdagen, blir i stedet for en konfrontasjon med alt det som Karin tenker at andre har, og som hun ikke selv har. Da hun møter hyttenaboene, som er et kjent forfatterpar, så serverer hun dem en hvit løgn, som det etter hvert blir vanskelig å vikle seg ut av. Det er et psykologisk kammerspill om det å hele tiden sammenligne seg med andre og å komme til kort. Og hvordan det ønsket vi har om å være bedre gjør at alt det som vi har å være takknemlig for kommer i bakgrunnen. En rødmålet eldre hytte kom til syne. En 50-tallshytte med hvite karmer, en grønnplen, hvite hagemøbler i skyggen av et svært tre. Et helt lite rike. Og jeg stanset på ny. Privatgrunn, sa mannen. Helt enkelt. Nærmest ut av munnviken og uten å se på meg. Unnskyld? Datte ut av meg. Selv om jeg egentlig hadde hørt det. Privatgrunn, gjentok han. Og kroppen min ville at jeg skulle beklage servilt, snu meg og forsvinne, men samtidig, hva måte var dette å behandle et menneske på? Et medmenneske, et eksemplar av samme art, i samme land, på samme berg, det nærmeste hyttenabo i nordvestlig retning, behandle meg som uønskt biomasse, som straks måtte fjernast